Et av de kuleste AR-verketøyene for folk flest, det er IKEA Places, tror jeg. Hvis vi går på IKEA Places, så kan vi finne det meste av IKEA-katalogen for AR. Og med AR så mener jeg at vi først så filmer vi rommet vi er i, for å vise hvordan ting ser ut. Jeg er nå på kontoret mitt. Han trenger å finne ut da hvor han skal være en. Så trykker jeg på denne plussen for da å få fram IKEA-katalogen. Da finnes det en del møbler her. Jeg kan søke etter det meste. La oss for eksempel prøve at jeg søker etter en Ivar-hylle, som jeg hadde mye tidligere på kontoret mitt. Her finnes det en god del Ivar-hyller. La oss hvorfor ikke prøve en vinhylle på kontoret. Vet ikke hvor populært det blir. Her finnes det da selvfølgelig en del bilder av denne her hyllen. Men det som er spesielt her er at jeg kan trykke nederst på prøv hos deg. Og når jeg kommer ut på gulvet her med dette produktet, og det er litt uvant å begynne med, det å dra i dette produktet, men man kan bruke to fingre og flytte på det. Så når jeg er ute på gulvet, da kommer real size. To fingre, så vrir jeg den rundt. Hvis jeg kan flytte på den igjen, så dobbeltklikker jeg. Flytte på den, og så ser dere at det er en hake nede på denne måten. Og nå kan jeg da gå og se hvordan dette produktet blir seende ut i min egen stue. Dimensjonene er jo ikke perfekte, men det er søren ikke langt unna heller.